Norge bidrar årlig med 350 millioner kroner til FNs høykommissær for flyktninger, som ikke er øremerkede penger. Dette gjør at vi kan bruke pengene der de trengs aller mest, for eksempel til å støtte underfinansierte operasjoner slik som Irak og Syria-krisen. Når mennesker på flykt, så trenger man at pengene kommer fram raskt der de trengs mest. Den norske støtten brukes for eksempel til kontanthjelp på fremming av utdanning for syriske og irakiske flyktninger. Her, for eksempel i Nord-Libanon, så har vi programmer som hjelper barn med leksehjelp. Det gjør at mange barn som har problemer med å komme seg gjennom skolehverdagen, får ekstra støtte til å lære. Vi gjennomfører også mange programmer for å opplyse foreldre om viktigheten av at barna deres mottar utdanning, som er spesielt viktig i en situasjon hvor mange foreldre selv ikke kan å lese og skrive. Norges støtte til FNs høykommissær for flyktninger er et eksempel på hvordan land kan bidra til et av bærekraftmålenes viktigste budskap, at ingen skal utelates.